Hei, Helle Bornstein her. I dag skal jeg vise deg noen øvelser som geniale for overarmene, og da på baksiden. Dette området kan fort bli litt hengete, og noen kaller det grevinneheng. Så målet å stramme opp, og rett og slett få veltrente overarmer her på baksiden. To øvelser som gjør underverker. Den første slik. Finn en liten høyde. Den kan godt være høyere eller lavere enn det her. Strekk bena. Eventuelt så kan du ha bøyde ben. Den litt lettere. Skyt brystet frem. Trekk skulderbladene sammen og litt ned mot rumpa. Og stikk rumpa ut. Senker deg nedover. Og skyver deg deretter opp igjen. Pass på at albuene ikke går ut til siden, men at de går rett bakover. Og at de tett inntil kroppen. Kommer ned her, og skyver opp. Du skal da selvfølgelig kjenne det på baksiden av overarmene. Det for lett, strekk bena ut. Husk å skyte rumpa bakover, og kom ned. Pass på at brystet ikke lukker seg. Trekk de skuldrene bakover, og skyt brystet frem. Øvelse 1. Gjør 5-10 repetisjoner. Det viktig at du blir sliten, du skal kjenne at det brenner. Ikke flere enn 10, da det for lett, så helst nærmere 5. Øvelse 2 gjør du med en vekt. Har du ikke en vekt hjemme, så kan du bruke egentlig en sekk, eller en vannflaske med vann, eller sanding. Det kommer litt an på hvor tung vekt du vil ha. Vi legger oss ned på ryggen. Jeg har funnet en liten benk, du trenger ikke ha det. Du kan godt bare legge deg ned på gulvet på en matte. Fordelen med en benk at da får du en større strekk på muskulaturen, og du får jobbet på større deler av muskulaturen på baksiden. Ok. Så det vi gjør at vi skyter armene opp i taket, trekker skulderbladene ned, brystet presser litt oppover, samtidig som vi trekker magen inn. Deretter fører vi armene over hodet, så langt at albuene kommer på siden. Tenk på det som ørevarmere. Hold magen på. Deretter strekk ut armene. Bøyer ned igjen. Så albuene skal være mest mulig i ro. Press albuene inn mot hodet mens du jobber. Og igjen. Tenk at det lillefinger som jobber. Så press godt på vekten samtidig som du strekker ut. Fokuser på at lillefinger skal være aktiv, for da det lettere å få tak i deler av muskulaturen bak på armen. Og det holder. Kommer tilbake og kommer opp. Der har du to øvelser som da for dette grevinnehenget. Ønsker du å stramme opp, så gjør disse øvelsene 2-3 runder med 5-10 repetisjoner. Det skal være tungt, husk det. Ikke glem det, maks 10 og gjerne ned mot 5. Og gjør det annenhver dag i 3 uker, så skal jeg love deg at det blir strammere på baksiden. Lykke til!